Leksjon 1. Liv i oldtiden. Det er fascinerende å tenke på hvordan folk levde for 1000 år siden, ikke sant? Absolutt. De var i stor grad avhengige av jordbruk, jakt og fiske for å overleve. Jeg lurer på hvordan det var å våkne opp hver dag med solen og dyrke jorden. Det må ha vært hardt arbeid, men også givende å se fruktene av arbeidet deres. Og jakt. Det var nok et skikkelig eventyr, å dra ut for å fange mat. Ja, og tenk deg fiske ved elvene. Det var en viktig matkilde for dem. Jeg kan se for meg dem sitte ved vannet og vente på en stor fangst. Nettopp. Tror du de hadde spesielle teknikker for fiske? De gjorde sannsynligvis det, ved hjelp av garn eller spyd. Det er interessant hvordan disse ferdighetene ble videreført. Leksjon 2. Buffalo Bills-draften. Visste du at Buffalo Bills draftet en spiller med $1000 tilbake i 1969? Virkelig? Det virker som et så lite beløp sammenlignet med dagens kontrakter. Det er utrolig hvor mye sportsbransjen har utviklet seg siden den gang. Absolutt. Hvordan var de første årene for laget etter den draften? De må så vidt ha begynt å bygge opp et godt rykte og en fanbase. Jeg kan forestille meg fansens begeistring i de første kampene. Ja, energien på stadion må ha vært elektrisk. Det er interessant å tenke på hvordan disse tidlige spillerne formet lagets historie. Definitivt. Hver kamp ville vært et springbrett for fremtidig suksess. Leksjon 3. Avskaffede praksiser. Har du hørt om skikkene som ble avskaffet på øyene som eies av britene? Ja, det er fascinerende hvordan samfunnsnormer endrer seg over tid. Mange av disse skikkene hadde dype røtter i historien, ikke sant? Det gjorde de. Det må ha vært et betydelig skifte for de berørte lokalsamfunnene. Tenk deg diskusjonene og debattene som fant sted i løpet av den tiden. Folk må ha hatt sterke meninger om endringene og konsekvensene av dem. Absolutt. Noen ville ha ønsket endringene velkommen, mens andre sannsynligvis motsatte seg. Det er interessant å tenke på hvordan disse endringene påvirket hverdagen til alles liv. Ja, spesielt i deler av USA hvor lignende praksiser også var i ferd med å opphøre. Leksjon 4. Livets melodier. Har du noen gang tenkt på hvordan noen sanger kan vekke så sterke følelser? Absolutt. Det er fascinerende hvordan en enkel melodi kan transportere oss til forskjellige øyeblikk i livene våre. Jeg tror faktisk at gode låtskrivere har et unikt talent. Nettopp. For eksempel har Elton John komponert utallige melodier som resonerer med folk over hele verden. Sangene hans forteller ofte historier, ikke sant? Ja, det gjør de. Hver note ser ut til å fange en bestemt følelse eller opplevelse. Det er nesten magisk hvordan han kombinerer tekst og musikk for å skape noe tidløst. Jeg kunne ikke vært mer enig. Har du noen gang prøvd å skrive en sang selv? Jeg prøvde en gang, men det var en ganske humoristisk katastrofe. Leksjon 5.
Viktig informasjon om pakking. Når vi forbereder oss til turen, har du endelig bestemt deg for hva du skal pakke? Det har jeg virkelig. Komfort er min topprioritet, så jeg tar med meg rikelig med komfortable klær. Det høres lurt ut. Det er viktig å være komfortabel, spesielt på lange reiser. Absolutt. Jeg sørget også for å pakke med solkrem, ingen vil ha solbrent hud. Helt sant. En solbrenthet kan gjøre en ferie til en smertefull opplevelse. Nettopp. Jeg har gjort den feilen tidligere, og jeg ønsker absolutt ikke gjenta den. Har du pakket noen bøker eller underholdning til reisen? Jeg pakket med meg noen romaner, men jeg laster kanskje også ned noen podkaster. Podkaster er en fin måte å få tiden til å gå på. Hvilken sjanger foretrekker du? Leksjon 6. Viktigheten av velvære. Det er flott å høre at du har fokusert på ditt eget velvære i det siste. Ja, det kan være utfordrende noen ganger, men det er avgjørende for vår generelle helse. Jeg er helt enig. Det er ikke alltid lett å opprettholde balanse i livet, er det vel? Det er det virkelig ikke. Likevel oppveier fordelene utfordringene. Har du prøvd noen nye aktiviteter som kan hjelpe med dette fokuset? Jeg har begynt å praktisere yoga, og det har vært ganske lærerikt. Det høres forfriskende ut. Yoga er bra for både kropp og sinn. Det er det virkelig. Jeg føler meg mer sentrert og avslappet etter hver økt. Kanskje jeg burde bli med deg en gang. Jeg kunne trengt litt av den settende energien. Leksjon 7. Omtenksomme gaver. Jeg tror vennen vår definitivt vil sette pris på den omtenksomme gaven vår. Jeg er enig. Det viser hvor mye vi bryr oss om å verdsette vennskapet vårt. Nettopp. Omtenksomme gaver betyr ofte mer enn dyre gaver. Ja, det er tanken bak gaven som virkelig betyr noe. Har du tenkt på hvordan du skal gi gaven? Jeg vurderer å pakke den vakkert og legge til en personlig hilsen. Det høres nydelig ut. Et personlig preg kan gjøre det enda mer spesielt. Det handler om å skape minneverdig opplevelse for vennen vår. Jeg gleder meg til å se ansiktsuttrykket deres når de mottar det. Leksjon 8. Løpereise. Ja da, jeg vil gjerne høre om løpereisen din. Lykke til med treningen. Takk. Jeg har jobbet hardt for å forbedre utholdenheten og farten min. Det er prisverdi. Trening til løpetur krever disiplin og dedikasjon. Det gjør det virkelig. Jeg har møtt mange utfordringer underveis, men jeg er bestemt. Hver løper har en unik historie. Hva inspirerte deg til å starte? Jeg ønsket å leve en sunnere livsstil og utfordre meg selv fysisk. Det er en fantastisk motivasjon. Løping kan være en så befriende opplevelse. Ja, det er sant. Jeg synes ofte det klarner tankene mine og forbedrer humøret mitt. Jeg beundrer engasjementet ditt. Fortsett å kjempe, så vil du nå målene dine. Leksjon 9. Pusteproblemer. Ja, jeg føler meg kortpustet noen ganger,
spesielt under anstrengende aktiviteter. Det kan være bekymringsfullt. Det er viktig å være oppmerksom på slike symptomer. Jeg er helt enig. Det er viktig å lytte til kroppen vår og søke hjelp når det trengs. Absolutt. Har du snakket med en lege om det? Ikke ennå, men jeg planlegger å gjøre det. Jeg tror det er lurt å få en profesjonell vurdering. Det høres fornuftig ut. Jeg vil anbefale å få lungene dine undersøkt som en forholdsregel. Ja, det skal jeg gjøre. Bedre å være på den sikre siden, ikke sant? Nettopp. Helsen din bør alltid komme først. Takk for omtanken, det betyr mye. Leksjon 10. Finne tilbud. Når du Absolutt. planlegger en tur, er det lurt å se Alle etter setter hoteller pris som på et godt tilbyr kupp tilbud når det gjelder eller reiser. rabatter. Har du funnet noen gode tilbud til den kommende turen vår? Jeg har søkt på nettet og funnet noen flotte alternativer. Det er gode nyheter. Tidlig bestilling bidrar ofte til å sikre bedre priser. Ja, og mange hoteller tilbyr eksklusive rabatter for tidlige bestillinger. Det handler om å være ressurssterke og få mest mulig ut av budsjettet vårt. Jeg er helt enig. Det trenger ikke koste skjorta å reise. La oss fortsette søket vårt og ferdigstille overnattingsstedet vårt. Leksjon 11. Rutine etter trening. Etter trening, hva gjør du vanligvis for å slappe av? Jeg pleier å dusje for å forfriske meg. Hva med deg? Jeg gjør det samme, men jeg unner meg ofte en proteinsake etterpå. Det føles som en belønning for innsatsen. Det høres herlig ut. Jeg må innrømme at jeg noen ganger bruker lengre tid i dusjen og nyter det varme vannet. Og det klassiske ritualet etter trening. Det hjelper å slappe av musklene, ikke sant? Ja, det er sant. Og jeg synes alltid det er morsomt når vannet får håret mitt til å se ut som en våt mopp. Og det er et skikkelig bilde. Jeg kan se for meg at du kommer ut som en gjennomvåt superhelt. Nettopp. Kanskje jeg burde starte en trend? Våtmoppelukken. Det ville jeg absolutt støttet. Det kan være starten på et nytt moteuttrykk. Leksjon 12. Kroppsbyggingseksperimentet. Har du hørt om kroppsbyggere som eksperimenterer med syntetiske steroider? Ja, det har jeg. Det er et ganske kontroversielt tema i treningsmiljøet. Ja. Noen mener det forbedrer ytelsen, mens andre hevder at det er farlig. Det reiser absolutt spørsmål om helse og etikk i idrett. Jeg synes det er fascinerende hvordan jakten på perfeksjon kan føre til slike ytterpunkter. Absolutt. Det får en til å lure på hvor langt folk er villige til å gå for å nå målene sine. Det er som en moderne fortelling om Herkules, men med flere risikoer involvert. For en sammenligning. Jeg antar at jakten på styrke alltid har vært en del av menneskets natur. Ja, det er sant. Men noen ganger lurer jeg på om de vurderer de langsiktige konsekvensene. Leksjon 13. Historiske refleksjoner.
Har du studert hendelsene under krigen da England bombet Tyskland? Ja, det var et viktig øyeblikk i historien. Ødeleggelsene var enorme. Det er forbløffende hvordan krigføring kan omforme hele nasjoner. Ja, det var sant. Hensikten var å ødelegge fabrikker og forstyrre produksjonen. Men virkningen på sivile var ødeleggende. Det reiser moralske spørsmål, ikke sant? Absolutt. Tapet av uskyldige liv er alltid tragisk. Det er en skarp påminnelse om konsekvensene av konflikt. Og likevel gjentar historien seg ofte. Det tjener som en lærdom for fremtidige generasjoner om å søke diplomati fremfor krigføring. Leksjon 14. Tidens betydning. Jeg har ikke råd til å gå glipp av flyet mitt. Det er alltid bedre å være på den sikre siden. Jeg forstår det fullt ut. Reising kan være ganske uforutsigbart. Ja. Har du noen gang opplevd at det hastet i siste liten med å rekke et fly? Og altfor mange ganger. Det er ganske stressende, ikke sant? Veldig mye. Jeg foretrekker å komme tidlig til flyplassen for å unngå overraskelser. En utmerket strategi. Jeg skal ta den tilnærmingen selv. Ja, det gir en mulighet til å nyte en rolig kaffe før ombordstigning. Og kanskje unne seg litt shopping i siste liten? Nettopp. Det er en positiv side ved å være tidlig ute. Leksjon 15. Prosjektdiskusjoner. Utmerket. Jeg tror vi har dekket alle de viktigste leveransene. Jeg er enig. Skal vi gå videre til neste tema? Ja, jeg tror det er viktig å holde momentumet oppe. Absolutt. Hva er neste punkt på agendaen vår? Jeg vil gjerne diskutere tidslinjen for vårt kommende prosjekt. Det høres perfekt ut. Tidslinjer er avgjørende for vellykket gjennomføring. Ja, det er viktig å sette seg realistiske mål. Og for å sørge for at alle er på samme bølgelengde. Kommunikasjon er nøkkelen, som de sier. Leksjon 16. Tilknytninger til hjembyen. Så, hvor er du opprinnelig fra? Jeg kommer fra en liten by på landet. Hva med deg? Jeg er fra en travel by, noe som er ganske annerledes. Det må være spennende. Hva liker du best med bylivet? Menneskenes livlighet og mangfold er forfriskende. Det høres fantastisk ut. Jeg liker freden i byen min. Fred har sin sjarm, spesielt etter en hektisk dag. Absolutt. Det er deilig å komme seg unna alt maset. Hva savner du mest fra hjembyen din når du er borte? Leksjon 17. Demokratiske idealer. Vår demokratiske tro er mer enn bare en trosbekjennelse. Det er et ideal vi bærer. Ja, det representerer våre håp om en bedre fremtid. Det er ganske sterkt, ikke sant?
Troen på likhet og rettferdighet. Absolutt. Det er det som driver fremgang og endring. Det er viktig å opprettholde disse verdiene i hverdagen vår. Jeg er helt enig. Vi må strebe etter å leve opp til disse idealene. Hver og en av oss har en rolle å spille i å forme samfunnet. Ja, og det er viktig å oppmuntre andre til å bli med oss. Sammen kan vi gjøre en betydelig forskjell. Leksjon 18. Naturobservasjoner. Jeg så nylig noen slepende slanger i hagen. Så spennende. Hadde de forskjellige farger? Ja, noen hadde veldig lys hud, nesten hypnotiserende. Det høres fascinerende ut. Var du redd? Litt, men jeg var mer nysgjerrig enn redd. Naturen har en evne til å overraske oss, ikke sant? Ja, sannelig. Hvert møte lærer oss noe nytt. Jeg setter pris på det perspektivet. Det gjør det enda morsommere å observere naturen. Ja, det handler om å omfavne opplevelsen. Leksjon 19. Støtte fra dine kjære. Husk at du har støtte fra dine kjære. Ja, det av støtten deres utgjør en stor forskjell. Det gjør det virkelig. Det gir styrke i utfordrende tider. Absolutt. Det er oppløftende å vite at noen tror på deg. Jeg føler meg ofte mer motivert når jeg vet at jeg ikke er alene. Meg også. Det skaper en følelse av tilhørighet. Vi bør sette pris på disse relasjonene, for de er uvurderlige. Veldig sant. De minner oss på at de er sterkere sammen. La oss da sørge for å støtte hverandre. Leksjon 20. Filmtid. Jeg kan kanskje se noen filmer i helgen. Det høres avslappende ut. Hvilke vurderer du? Jeg har noen i tankene, men jeg klarer ikke å bestemme meg for hvilken jeg skal se først. Kanskje du kunne starte med en komedie for å lette opp stemningen? Flott idé. Latter er en fantastisk måte å lindre stress på. Absolutt. Det er som en umiddelbar humørforsterker. Etter det kan det hende jeg fordyper meg i en spennende actionfilm. En perfekt balanse. Hvilken film så du sist? Jeg så nylig en mysterie som holdt meg i spenning helt til slutten. Leksjon 21. Gleden ved kunnskap. Det er så mye glede i å tilegne seg ny kunnskap og møte nye mennesker. Jeg kunne ikke vært mer enig. Har du vært på noen interessante arrangementer i det siste? Ja, jeg deltok på et seminar om kulturelt mangfold. Det var lærerikt. Det høres fascinerende ut. Hva var det mest spennende for deg? Jeg likte diskusjonene om hvordan kulturer påvirker hverandre. Det er et viktig tema. Møtte du noen interessante der? Jeg møtte faktisk en professor som studerer tverrkulturell kommunikasjon.
Så fengende. Jeg skulle gjerne hørt mer om det. Hun delte noen morsomme anekdoter fra forskningen sin. Leksjon 22. Gleden ved et nytt liv. Det er så mye glede ved fødselen av en ny baby. Vi hører deres første lille gråt. Sannelig. Det er et bemerkelsesverdig øyeblikk fylt med håp og glede. Jeg tenker ofte på hvor spennende det er for familier. Absolutt. Det er en ny start og en ny reise for alle involverte. Og den lilles gråt er som en symfoni av liv, ikke sant? Det er en vakker måte å si det på. Det markerer begynnelsen på noe fantastisk. Husker du første gang du holdt en baby? Ja. Jeg ble overrasket over hvor små de er, men likevel fulle av potensial. Det er forbløffende. Hver baby bærer med seg løftet om fremtiden. Leksjon 23. Utfordringer med tidsstyring. Det er betryggende. Hva med tidsstyring? Det kan være utfordrende, men det hjelper ofte å lage en plan. Jeg er helt enig. Det er viktig å prioritere oppgaver. Absolutt. Jeg synes å lage en daglig timeplan holder meg på rett spor. Det er en god strategi. Jeg sliter noen ganger med å holde meg til planene mine. Det kan være vanskelig. Kanskje det kan hjelpe å sette opp påminnelser? Utmerket idé. Et lite ditt kan gjøre en betydelig forskjell. Og ikke glem å legge inn pauser. De kan øke produktiviteten. Veldig sant. Noen ganger klarner det å trekke seg tilbake et øyeblikk tankene. Leksjon 24. Kulturelle forbindelser. Jeg føler ofte sorg over å ha blitt revet vekk fra røttene mine. Jeg forstår den følelsen. Det er vanskelig å bli utstøtt fra kjente kulturer. Ja, det føles som å miste en del av seg selv. Det kan være isolerende, spesielt når man henter styrke fra lokalsamfunnet sitt. Jeg er enig. Det er viktig å finne måte å gjenopprette disse kulturelle båndene på. Kanskje det kan være nyttig å delta på kulturelle arrangementer? Det er en strålende idé. Det kan gjenopplive den følelsen av tilhørighet. Ja. Å dele opplevelser med andre kan være utrolig givende. La oss søke slike muligheter til å omfavne vår arv. Leksjon 25. Reiseplanlegging. Jeg må planlegge reiseruten min og bestille overnatting. Det høres spennende ut. Hvor tenker du å reise? Jeg vurderer å besøke flere byer i Europa. Fantastisk. Europa har så mye å tilby. Hvordan vil du begynne? Jeg skal begynne med å undersøke byene og attraksjonene deres. Det er en smart tilnærming. Det hjelper å vite hva man kan forvente. Ja, og jeg vil også finne lokale spisesteder og utforske. Kulinariske opplevelser er viktige når man reiser. Absolutt. Å smake på lokal mat er en av mine favorittdeler.
Leksjon 26. Utarbeidelse av rapporter. Vi vil utarbeide en detaljert rapport med anbefalinger og prognoser. Det er virkelig en viktig oppgave. Hva vil være fokuset i rapporten? Jeg mener vi bør analysere markedstrender og forbrukeratferd. Utmerket idé. Å forstå målgruppen er avgjørende for effektive anbefalinger. Nettopp. Vi burde også inkludere visuelle elementer for å gjøre dataene mer engasjerende. Det ville forbedre rapporten betraktelig. Folk reagerer ofte bedre på visuelle elementer. Jeg skal ta ledelsen på det området. Perfekt. Sammen kan vi lage en omfattende og informativ rapport. Jeg gleder meg. Samarbeid gjør prosessen hyggelig. Leksjon 27. Konfidensialitet er viktig. Ja, det er et viktig aspekt. Vi vil inkludere en robust taushetspliktsklausul. Jeg er helt enig. Det er avgjørende å beskytte sensitiv informasjon. Det bygger tillit hos våre kunder og interessenter. Nettopp. De må føle seg trygge når de deler dataene sine med oss. Jeg skal utarbeide klausulen for å sikre at den dekker alle nødvendige punkter. En god plan. Det er viktig å være grundig i disse sakene. Når vi har ferdigstilt klausulen, kan vi integrere den i kontraktene våre. Ja. Det vil gi klarhet for alle involverte parter. Jeg er glad vi er på samme bølgelengde når det gjelder dette. Leksjon 28. Motivasjon i samarbeid. Absolutt. Vi kan motivere hverandre til å jobbe hardere, ikke sant? Ja, det er sant. Å ha et støtteapparat utgjør hele forskjellen. Det gjør det. Litt oppmuntring gjør mye. Jeg synes at å sette felles mål kan øke motivasjonen vår. Flott idé. Det skaper en følelse av ansvarlighet. Og det å feire små seire holder momentumet oppe. Nettopp. Det er viktig å anerkjenne fremgang underveis. Jeg gleder meg til å presse hverandre mot målene våre. Det gjør jeg også. Sammen kan vi oppnå store ting. Leksjon 29. Organiseringstips. Har du prøvd å bruke kurver eller hiller? De gjør underverker for organisering. Det har jeg. De gjør en så stor forskjell når det gjelder å holde orden på rommene. Nettopp. Jeg elsker hvordan de maksimerer lagringsplassen samtidig som de holder ting tilgjengelige. Ja. Det er også estetisk tiltalende. Jeg synes at fargekoordinerte kurver får alt til å se mer organisert ut. Absolutt. Det gir et snev av stil til det praktiske. Har du et favorittorganiseringstips? Jeg anbefaler alltid å rydde opp før man organiserer. Det gjør prosessen enklere. Jeg er enig. Noen ganger er mindre virkelig mer. Leksjon 30. En stigende stjerne.
Har du hørt om den unge skuespillerinnen som startet med sine 2 yngre halvbrødre? Ja. Det er utrolig hvordan hun ble stjerne i en alder av 12 år. Ganske bemerkelsesverdig. Hun ble kastet i en London-produksjon, hvis jeg husker riktig. Absolutt. Det er inspirerende å se noen oppnå drømmene sine så unge. Jeg lurer på hvilke utfordringer hun møtte underveis. Det må ha vært en virvelvindopplevelse å navigere berømmelse i så ung alder. Jeg beundrer besluttsomheten hennes. Det krever mye hardt arbeid å lykkes. Ja, virkelig. Jeg gleder meg til å se hvordan karrieren hennes utvikler seg. Jeg også. Det blir spennende å se henne vokse som skuespillerinne. Leksjon 31, klasse og matlaging. Så du har undervisning 2 ganger i uken? Ja, det gjør jeg. Det er ganske håndterbart. Det er flott. Hva med matalternativene i nærheten? Maten er ganske variert, noe jeg setter pris på. Mangfold i mat kan utgjøre en betydelig forskjell i hverdagen. Absolutt. Det holder ting interessant. Hvilke typer mat liker du best? Jeg elsker spesielt italiensk og thailandsk mat. Begge er utmerkede valg. De tilbyr så rike smaker. Leksjon 32, verdensbilde. Hvis man velger et rigid verdenssyn, virker det som om man like gjerne kan være det. Det er et ganske sterkt perspektiv, men jeg skjønner poenget ditt. Et forvirret, absolutistisk synspunkt kan begrense ens opplevelser. Ja, det er riktignok den enkleste veien å gå. Sant nok, men det hindrer også vekst og forståelse. Absolutt. Å omfavne kompleksitet kan være utfordrende, men givende. Det åpner oss for en verden av muligheter og perspektiver. Ja, og det oppmuntrer til empati og kontakt med andre. Nettopp. En bredere tankegang kan berike livene våre. Leksjon 33, stjerneskudd. Har du noen gang sett stjerneskudd? Ja, de er virkelig fascinerende. De skyter over himmelen og etterlater spor av stjernestøv. Det er som om de maler natten med lys. Ja, det er sant. Stjerneskudd ser ut til å lyse opp hele himmelen. De fremkaller en følelse av undring og magi, ikke sant? Absolutt. Hver og en føles som et lite mirakel. Jeg ønsker meg alltid et ønske når jeg ser et. Det er en fin tradisjon. Hva pleier du å ønske deg? Leksjon 34, strandmoro. Er vannet på stranden varmt nok til å bade i? Ja, mange barn lærer å svømme på stranden og liker å leke i vannet. Det høres ut som en herlig opplevelse. Det er virkelig det. Det er noe magisk med havet. Barn må ha det så gøy med å plaske rundt. Absolutt.
Det er et sted for latter og glede. Jeg kan forestille meg begeistringen i stemmene deres. Ja. Stranden er full av liv og energi. Har du noen favorittminner fra stranden? Leksjon 35, walisiske sanger. Har du hørt sangene hennes på walisisk? Ja, de er ganske fortryllende. Jeg synes det er fascinerende at Charlotte begynte å synge med på radioen som spedbarn. Det er bemerkelsesverdig hvordan tidlig eksponering kan fremme talent. Allerede som 5-åring trollbandt hun publikum. Det er imponerende. Lidenskapen hennes for musikk skinner gjennom. Ja, det er sant. Det fremhever viktigheten av kulturarv i musikken. Absolutt. Walisiske sanger bærer med seg rike historier og tradisjoner. Jeg setter pris på hvordan musikk kan knytte oss til røttene våre.